Lurte, jeg sa til dere at jeg liksom, må regne med at det 28% skatt der. Det står vel stengt at det ikke noe om skatt i oppgaven. Det var egentlig en liten svakhet da. Men jeg sa vel det at dere skulle ta hensyn til 28% skatt. Er det noen som har forslag til goodwill her da? Kom med et tall. Ja. Ja. 1340 og 2540. Ja. Jeg tror de går for 1340. Men det spiller jo ingen rolle om dere har gjort det rett eller ikke, men det er i hvert fall et godt signal da. Så da tenkte jeg at dere kunne få løsninger her. Altså når det gjelder løsningene i det her, så er det samlet i et hefte. Dere får dem underveis. Og så når vi er ferdig med den bolken her, så legger vi ut hele løsningen komplett i et hefte. Ok? På alle de oppgavene som er bakerst i forelesenotatet. Så det ser sånn ut. Forsida der, da kan dere få første løsninga. 1340, ja, det var jo ikke så galt alt her da. Skal vi se. Da har alle fått. Det var bra, for det mangler bare en. Eller en til overs. Det er jo bare å stable opplysninger her, men det var bra. Vi har ikke fått 1340, det er bra. Og 2540, da har du sikkert glemt. Ja, det finner du sikkert ut av selv. Ja, men det spiller ingen rolle. Du lærer det, så det er helt, helt greit. Sånn ser det ut. Merverdianalysen. Det var det jeg ba dere gjøre, sant? Det som står i oppgaven som vi har satt parentes over, det er at dere skulle utarbeide åpningsbalanse per oppkjøpstidspunktet. Altså, bare slapp av, jeg bare ikke om å gjøre det. Men nå skal jeg vise hvordan det gjøres. Er dere med på den? Det skal etableres en åpningsbalanse per oppkjøpstidspunktet. Og da er tallet rett og slett herfra. Hva skal jeg si? Altså, det kan gjøres komplisert, og det kan gjøres enkelt. Dere må lære dere en metode å gjøre dette på selv. Her har jeg vist dere tre metoder. Det er en metode som egentlig er, som vi kaller, jeg skal ta den enkleste først. Altså, vanligvis, når dere får i oppgave å utarbeide åpningsbalanse eller konsernregnskap, så er det såpass få informasjoner, få element i oppgaven, moment da, at du kan egentlig gå på det jeg kaller for direkte oppsett. Som det framgår, så kan tre av balansetallene i utøvet kursiv hentes rett ut fra merverdianalysen. Og de tallene er jo minoritetsinteresse, utsatt skatt på goodwill, og goodwill. Det er tre tall direkte i altså direkte oppsett, sant? Kan sette opp den åpningsbalansen direkte, eller oppkjøpsbalansen. Alt dette hva man kaller oppkjøpsbalansen. Her har dere en offisielle lisensforledninger, som da tar mor pluss datter, som egentlig er summeregnskap, og så foretar man en del elimineringer. Nemlig erstatte aksjer med oppkjøpet. I stedet for aksjene, så setter man på oppkjøpet, tar ut aksjene, og erstatter dem med oppkjøpsmerverdi fra oppkjøpsbalansen der oppe, og erstatten med også goodwill og USA skatt da. Det er litt sånn, ja her er, ja, her, unnskyld, nå tuller vi. Her er på en måte alle elimineringene vist debit kredit på en måte der. Debit kredit på en måte der, og det alle de korreksjonene du gjør da, er jo på en måte hentet fra oppkjøpsbalansen. Eller fra merverdianalysen. Alternativt, sant, så har du jo de tre tallene der, der og der, direkte fra merverdianalysen, de tre uthevet. Når det gjelder driftsmiddel, så må du huske på å plusse på de 2000 i merverdi. Den her er en ren sum. Når det gjelder aksjekapital, så har jeg sagt til dere, det er regel nummer 1 som vi sa til dere, det er at i oppkjøpsbalansen, nei, i konsernbalansen, så skal aksjer i det være null,
aksjekapitalen skal være lik aksjekapitalen I mor. Så du kan bruke det også. Annen egenkapital, ja, det blir jo egentlig en salderingspost, som vi skal komme tilbake til. Minoritetsinteressen har du direkte der oppe fra. Dette her en sum. Bare sum, for det ikke noen korreksjoner knyttet til langsiktig gjeld. Og så kan du på en måte sette opp den her. Og da framkommer jo egentlig 98-94 som en salderingspost, som en restverdi. Men som da også kan forklares, som vi skal vise nedenfor her nå. Her en mer sånn tradisjonell debit- og kreditform. Det akkurat samme som står der oppe, men på tradisjonell debit- og kreditform. Ja, og når det gjelder opptjent egenkapital, så det jo egentlig bare at du her også, det ikke opptjent noe, det snakker vi om. Per oppkjøpstidspunktet så det ikke opptjent noe aksjekapital for eller det, da ikke opptjent noe egenkapital for konsernet I datter, fordi at vi kjøpte opp, altså vi har kjøpt opp datteren med det opptjente egenkapitalen. Men den opptjente egenkapitalen som vi kjøper, som ligger I datter, jo ikke opptjent I vår tid. Sant? Den opp, det jo noe vi starter, så derfor opptjent, opptjent egenkapital I datter ved oppkjøpstidspunktet null. Fordi at vi har kjøpt datteren med den opptjente egenkapitalen. Og dermed så det nå på en måte den opptjente egenkapitalen I datter startet. Det starter jo etter at vi har kjøpt datteren, for å si det sånn. Derfor så annen egenkapital her, 94-94, lik også annen egenkapital I mor. Per oppkjøpstidspunktet. Hvor det holdt på nå? Mm. Jeg sa at når det gjelder annen egenkapital, så jo, så tilbakefører vi opptjent egenkapital I datteren. Fordi at vi har jo kjøpt den andre egenkapitalen. Det ikke den andre egenkapitalen som opptjent av konsernet. Den opptjent av eierne I datter før konsernet kjøpte datteren. Og derfor så opptjent egenkapital I datter per oppkjøpstidspunktet null. Dermed så skal per oppkjøpstidspunktet så skal andre egenkapital I konsern være lik andre egenkapital I datter. I mor. Fordi at vi reverserer den opptjente egenkapital I datter, for den jo ikke vår. For det opptjente av den forrige aksjonæren før vi kjøpte, det først nå opptjeningen begynner hos oss, så derfor må vi eliminere det til null. Ser dere da at det relativt enkelt å gå rett på og sette opp? Gå rett på balansen, ja. Det skjer ikke. Nei, den null per oppkjøp, og så begynner vi å tjene penger som konsern, både I mor og datter. Men per oppkjøpstidspunktet så har ikke vi noe opptjent egenkapital I datter for konsernet. For vi har kjøpt datteren for en pris, men vi har ikke tjent noe på datter, har ikke opptjent egenkapital I datteren enda. For den starten etter at vi har kjøpt. Men ikke den verdien? Jo, den ligger I merverdien her oppe. Den ligger I bokført den ligger 71,60 hvis du ser på det så ligger opptjent egenkapital I datteren der men det har vi på en måte betalt for det på en måte betalt egenkapital for oss da som ligger I det vi villige til å gi for aksjene men vi har ikke tjent noe på de aksjene enda vi har betalt 6,500 for disse aksjene men vi har ikke tjent noe på dem enda opptjeningen begynner nå Og derfor så den, for konsernet, så egentlig den opptjente egenkapitalen I datter, null per oppkjøpet. Men den ligger, den opptjente egenkapitalen tatt hensyn til I den verdien, når vi forklarer hvorfor vi har vært villige til å betale 6,5 millioner, så bruker vi på en måte den opptjente egenkapitalen I datter. Altså, det klart at hvis du kjøper et selskap som har gått knallgodt, så betaler du en høyere verdi for et som har gått dårlig og som har lav egenkapital. Men vi har ikke tjent noe på egenkapitalen enda, men vi har betalt for den. Så hvis du har gitt 6,5 millioner, så har du betalt 6,5 millioner for at de har en god egenkapital, men du har ikke tjent noe på egenkapitalen, det starter fra at du har kjøpt, da begynner det å bli opptjent egenkapital I datteren.
placebo nettopp det egentlig det samme som egenkapital for det du kjøper opp da? Ja, hvis du ser på merverdien, sant, så starter vi med det som altså den her starter vi med egentlig opptjent, altså på en måte bokført egenkapital. Dersom det ikke var merverdier, null merverdier og null goodwill, vel, så ville selskapet være verdt 7,60, og vi, 60% ville vi kun være villige til å betale 42,96 for. Når vi da villige til å gi 6,5 millioner, så må det skyldes noe, og da må vi grave etter hva det skyldes, og da graver vi først etter identifiserbare merverdier. De er sagt å være 2,5 millioner minus skatt, andel her, og da kan vi forklare 5,160 av de 6,5 millionene. Men vi står fortsatt igjen med 1340, som er uforklart, og det må være da goodwill. Når vi faktisk er villige til å gi 1340 mer enn det som er identifisert i selskapet, så er det en goodwill. Og goodwill har vi snakket om nærmere til, hva det kan være for noe. Synergi og alt sånt. Så egentlig, altså, det er klart at hvis dere nå skulle, altså hvis oppgaven skulle være sånn som opprinnelig da, nå sa jeg at dere skulle kun gjennomføre en merverdiberegning, og det er greit nok, sant? Men dere ser at det egentlig konsernbalanse på oppkjøpstidspunktet. Hvis dere da stresset som dere er i alt sånn, på en måte stoppet der da, beregner den her uten å sette opp oppkjøpsbalansen, så vil det være en CD1-plass, altså sånn. Skjønner dere? Men dette her er jo en enkel oppgave som dere bør få full score på da, for å si det sånn. Og da er det jo bare å sette opp den oppkjøpsbalansen i tillegg. Men alene, bare medverdiene, hvis den gir jo uttelling. Kanskje en C da, altså. Men du bør jo prøve også å sette opp litt balansetall. Og da er det jo fort gjort å si i hvert fall at aksjer i D er 0. Bare starte opp en balanse, sette opp aksjer i D er lik 0. Minoritet sånn og sånn. Utsatt skatt på merverdiet, 560. De tallene kan dere sette opp ganske fort. Aksjer i D er lik 0 kan dere sette opp. Og så kan dere sette opp aksjekapital er lik aksjekapital i mor, 4000, og så videre og så videre. Så er dere i hvert fall på en god C. Altså, nå bare tenker litt hvordan dere bør tenke kanskje. Ok. Det jeg prøver er på en måte å vise dere at veien fra en merverdianalyse til en ferdig oppkjøpsbalanse er ganske kort. Og da har jeg forklart den på tre måter. Dere må finne en form å gjøre dette på selv. Jeg har vist sensorledning, jeg har vist en debit-kreditform brutto, og så har jeg vist en sånn, eller en, ja, debit-kreditform, og så har jeg vist direkte oppsett. Ja, har dere fått det resultatfordelingen? Nei. Nei, det er fair det, men i hvert fall få prøvd på det, sant? Så dere kjenner tallene, og få prøvd litt på det her. For en sånn resultatfordeling er egentlig ganske langt, egentlig, i en konsernregnskapssammenheng. Det er også et forslag til konsernregnskap totalt. Jeg har også fått 33,24. 33,98, ja. Ja, men det er for å finne ut hva forskjellen er. Kan det være 56 USA skatt på avskrivning merverdi i driftsmidler? Vi får se. Vi får se. Her har du den. Da får dere den på papir nå. Ja, det var tre der, så da får dere først. To der. Ja, der har dere resultatfordelingen. Var det noe kjent, eller? Var det fullstendig ukjent? Det var kanskje en par opplysninger jeg glemte
och precisera här då, om vi ska ta det till vart. Men poängen är alltså sant, att vi startar med resultat i mor och i dotter. Och fördela på dotter måste fördela 60-40 då. Resultat i dotter. Men resultat i mor, det tillhör ju kun majoriteten. Med på det? Den första korrektionen, det är ju akkurat samma som vi hade utbyte i det genomgångsexemplet till Oddbjørn. Så att de 600, men här var utbyte 240. Det var ett utbyte som var indexfört, men det var ju internt i sällskapet. De 600 här var nog blivit 240. Och det är ju internt. Så det måste vi träcka ut. Och det kun, går ju kun på majoritet, för det sker ju i morsällskapet. Det ligger i morsällskapets regnskap. Så är den som kanske är lite vanskelig, nämligen avskrivning, mervärde i driftsmidler. Alltså det stod att den mervärdin skulle avskrivas på 2000, skulle avskrivas över 10 år. Det vill säga, det som sker här, det är på en måte att vi, alltså för vi har på en måte, alltså alla mervärdena må vi avskriva på en måte. Alla mervärdena som ligger i mervärdeanalysen medför en extra kostnad som vi har som koncern, men som inte ligger i koncern sällskapsräkenskapen. Alltså den mervärdin som vi har gitt och som vi fick bekräfta eller på en måte kartlagt i mervärdeanalysen här uppe, det är en merkostnad, anskaffelseskost vi har haft i forbindelse med uppköpet. Det är kostnader som inte ligger i sällskapsräkenskapen och som vi därför måste korrigera för. Som koncern så har vi, eller i uppköpet har vi för det första gett 2000 mer för de driftsmedlen som ligger där än det som är bokfört i regnskapet till dotter. De mervärdena må vi, kan vi kostnadsföra, alltså när det gäller den tomta så kostnadsförte vi den med en gång. För den var sålt med samma, den gav en gevinst på 1 miljon. Som i sällskapsregnskapet som vi inte hade som koncern för att vi hade allerede betalt 4 miljoner för den tomta när vi köpte upp sällskapet. Här har vi också köpt en mervärde. Vi har betalt 2 miljoner eller 2000 extra för det driftsmedlet. Det kunde vara kostnadsfört med samma, men här ska vi kostnadsföra det i form av avskrivningar, extra avskrivningar som koncernen har, men som inte ligger i regnskapet till dottern. Det må vi fördela då över 10 år. Därför så måste vi då lägga en tilläggskostnad i form av mervärden som avskrivning på mervärden på 200 000 i året i år, och så måste vi ta skatt av förrige. Det är greit att ta skatt med samma. Och kanske den du hade glömt av, visst du fick lite högre. Jag tror du fick en differens på 56. Karimette. Stämmer det? Ja. Det finner du ut av. Okej, okay, och så har vi också då betalt för den goodwill på 1340, sant? Vi har betalt mer. Vi har tagit en mervärde som inte ligger i sällskapsräkenskapet som vi må, men som vi har betalt när vi köpt upp, och den måste vi avskriva. Den måste vi kostnadsföra. Och det är en avskrivning på goodwill på 268. Och den goodwill, sant? Den är ju inte i minoritet helt tatt, så här står det noll och den är efter skatt. Det där känner ni. På goodwill så känner ni inte någon sån usa skatteeffekt av goodwill igen, för en goodwill är nettobelopp efter skatt. Så det är bara på de andra att vi har en sån usa skatt som en sån sladdrekonto eller sladdre korrektion. Då kommer vi till koncernregnskap på 30 regnskap, ja, det ska stå koncernresultat då egentligen. Koncernresultat ska stå där på 3324 fördelat sånt som det här. Och så är det ju sån då att det delas ut ett utbyte tra mor, ska vi se. Hur är utbytebiten här då? Här måste jag läsa, så här måste jag läsa ut det som står. Vi kan ta den här. Vi kan figuren här är inte dum alltså. Ska vi se. Ska vi se. Utbyte. Så här nu. Utbyte. Den här är ganska elegant. Hur mycket är utbyte i dotter? 400. Ja. Sant?
står där. Vem får detta utbyte? Minoritet och majoritet. Hur mycket får minoriteten? 40%. 160. Den går ut av koncernen. Det utbyte går ut av koncernen. Är vi eniga? Vad sker med andra 240? Och den som gick därför att det är dit, sant? Hva er utbytte i mor? Hvor går det hen? 500? Hvor går det utbytte hen? Hæ? Eieren i mor? Betaler eieren i mor? Det går ut av konsernet. Sånn? Eieren i morselskapet får utbytte. Det utbytte går ut av konsernet, går ut av selskapet, og dermed ut av konsernet også. Da sitter de aksjonærene rundt omkring, og så mottar de disse pengene, går ut av konsernet. Hva skal da stå i balansen som utbytte? Skilde ut av konsernet? 660. For det andre er internt bare. Derfor har jeg da trukket ut 500 her, 160 her, og da ser du netto tilbakeholdt resultat til annen egenkapital til minoritet. Minoriteten har et resultat på 726. Den har en IB på 160. Nei, unnskyld. De mottar utbytte på 160. Det vil si at de da kun MI, minoritetsinteresser, øker etter konkurrensprinsippet med 566. Egenkapital i majoritet, den øker med 2597, minus utbytte øker med 2097,60. Dette er resultatfordeling. Altså, jeg må jo bare si det, at altså, den der oppgaven der på 45 minutter, det er skivebom, altså. Det er for lite tid. Det har vært noe sånn, jeg. Jeg håper å si særlig i min tid, men det var skis å lage en oppgave der, altså, men jeg burde kanskje ha bidratt til å justere litt tida oppå. For det er klart, den krever nok en time, og vel så det, kanskje en time kvarter. Bare så det er sagt, da. Det er klart at det går fort hvis vi trener i det her, men... Den er relativt tung. Eller ikke tung, men litt sånn. Altså, det er ikke noe tung oppgave, men det skal regnes litt, da. Og så gjelder det samme her. Her ba i dere gjennomføre en resultatfordeling. Men egentlig oppgaven, så står det at dere skal sette opp konsernregnskap. Ser dere det? Det var det egentlig var bedt om. Og så her er egentlig ikke veien heller så lang fra en resultatfordeling til et konsernregnskap. Og jeg må vel si, altså her nå, her også visste dere, altså, på oppgave A, oppkjøpsbalanse, eller hva du kaller det, konsernbalanse per oppkjøpstidspunktet, relativt enkelt, for det er så få element. Den her er vanskeligere. Og jeg må vel si det her nå, hvis dere har klart å gjennomføre den her, pluss å begynne litt på resultat og balanse, konsernresultat og balanse, så er det fort hvertfall en C kanskje enda bedre på den her også, for det er ikke så innmari mange som kommer helt i mål med resultat og balanse her. Og så er utfordringen, hvordan går dere fra denne oppstillingen her til å sette opp resultat og balanse? Og her er nok en gang poenget. Altså hvis du får den her og begynner å bli dårlig med tid, og du må begynne på andre oppgaver og sånn, så sett i hvert fall opp resultatregnskap, sett opp linjene, og så sett opp noen poster som du vet du får, kan ha. Hvis vi nå tar balansen først, hva vet dere? Kan dere nevne en del enkle poster i balansen for meg, som dere kan sette opp i det minste? Om dere ikke får til noe mer, så vet dere det. Kan dere sette opp en enkel post i balansen? Aksjer i det, hva skal den være? Null, sant? Hva skal aksjekapitalen være?
like, som min mor. Ja, da har du jo to poster da. Hva skal konsernresultat, altså i resultatregnskapet kan du sette opp, og så skriver du konsernresultat. Hva skal konsernresultatet være her? 3, 3, 2, 40. Fordelt. Og hva skal stå under da? Disponering av utbytte. Jeg bare prøver nå å liksom at dere, altså hvis dere setter opp her, så vi kommer til et stykke på vei. Du skal sette opp en konsernbalanse. Det et resultatregnskap, og det en balanse. Og da har du her et konsernresultat. Om ikke annet, så sett opp der. Konsernresultatet, det ser du 33,24. Det jeg holder på med nå er egentlig det direkte oppsettsmetoden. Men bare, la oss bare prøve å se at vi faktisk her allerede nå kan komme oss et stykke på vei. Hvordan skal en 33,24 disponeres? Det kan leses der, rett ut derfra. Summen av disse tre skal være lik 33,24. Hvordan disponeres det konsernresultatet? Mye skal gå til utbytte. Det er den vi har. Det er det som går ut fra datter og det som går ut fra mor. 660. Mye går til minoriteter. Og majoritet? Ja, det bare ta den, minus den, minus den. Eller lese derfra. 0,4, var det? 0,6. Ja, har nå allerede gjort litt. Begynte et stykke på vei. Vi skal komme tilbake til, men vi bare... Vi bare prøver å se at dere faktisk er et stykke på vei. Skal vi prøve å ta en annen post, resultatpost da? Hva avskriver en goodwill? Ja, det er korrekt. 268. Vi har jo litt allerede. Avskrivning øvrige da. Pluss det som ligger i selskapsregnskapet. Og da må du inn i det også. Hvor mye avskrivning var i selskapsregnskapet? Ja, det er helt... Sant? Det som blir konsernet da. Nei, der lå det faktisk. Her er, konsern, altså her er det så komprimert at vi ser det ikke. Men for her nå står det nemlig bare driftskostnader. Men de må da økes med 200. Altså, det blir jo driftskostnader i mor pluss datter pluss 200. For vi må nemlig korrigere for alt som er i merverdianalysen. Men før vi går på metoden, så jeg bare lyst til å liksom, bruke litt resoneringer. Kan vi si noe om balansen? Ja, det vi sa var at aksjer i D er lik null. Hva med utbyttefordringer? Alle interne sånne saker. Aksjekapital er lik i mor. Hva den var igjen? 400 og... Aksjeavtal i mor var... Ja, 4000, ja, var det du sa? Mm. Ja, stemmer. 4000. Og så kommer opptjent egenkapital, skal komme tilbake til. Minoriteten, da. Hva er minoriteten? I balansen.
Detta är guldspörsmålet. A. Lösningen är A plus lösningen är B. Vad var minoriteten i A per uppköp? Nej, minoritet. Hvis dere går i merverdianalysen, så beregner vi minoritetsinteressen per oppkjøpstidspunktet. Mm-hmm. Til det er 3,440, ja. Vi har goodwill økt med i år, da. Nei, minoritetsinteressen økt med i år. Vi har de økt med. Den var, altså per oppkjøp, så verdsatte vi verdien til minoritetsinteressene til 34,40. I år så har deres andel i resultatet etter at de har fått utbytte, for de har fått utbytte på 160, 566,4, så da tar du 34,40 pluss 566,40. Det kongruensprinsippet der, sant? IB pluss andel av tilbakeholdt av årets resultat 34,440 pluss 566,40, og da får vi 4,640. Ja, vi kunne holdt på mer også. Altså, utfordringen er hvordan man nå går fra den resultatfordelingen til et ferdig konsernregnskap bestående av resultatregnskap og balanse. Står man fast, så i hvert fall, har man ferdig der, så kan man i hvert fall putte på noen beløp her. Ser dere det? Bare uten å tenke så mye på totalen. I hvert fall kunne jeg putte inn litt her, som vi har begynt på. Det er litt men hvordan gjør man det her da? Altså, dette her er egentlig regnskap sånn som vi har fra før. For eksempel, dette er illustrert nå med kongruensprinsippet. Og det er jo egentlig bare pluss og minus. Her er det altså, det her må dere lære en måte å gjøre det på selv. Men dere ser jo at der, når man har den der nå, den resultatfordelingen her, så er det egentlig bare plukke tall ned til oppsettet, til måten å gjøre det på. Her er det egentlig i prinsippet tre måter å gjøre det på, da. Og det er jo, det er sensforledningens måte å gjøre det på, som er en litt sånn bastard da, for at de bruker jo debit og kredit, ser dere her, men de bruker ikke gjennomført, for de kjører ikke minus på inntekter og minus på gjeldsposter, men de plusser og tar en eliminering her brutto. Og de elimineringene er jo akkurat de tallene du finner igjen her oppe. Samme tallene her oppe er puttet inn i en sånn eliminering. I neste punkt så har jeg vist det i kalle som dere skal få med nå, debit kreditform. Det er en helt gjennomført debit og kredit. Og det er sånn dette vil gjøres i praksis. Dette er den praktiske metoden med debit og kredit på den måten der. Ja, det var to der, skal vi se. Da tror jeg akkurat nok. Cirka to, også en T der. Også en der. Her er det samme gjort.
en komplett gjennomført, altså sånn vil det gjøres i praksis. Man legger inn, altså her ser du at jeg har kjørt et minus til kredit og vært helt konsekvent, så har den også en sånn kontrollsum nederst der. Man legger inn mor, man legger inn datter, og så lager man dette sumregnskapet. Det utgangspunktet er jo summen av regnskapet, og så begynner man å eliminere, steg for steg. Jeg skal bare gå igjen dem først noe kort, og så skal vi gå over på den direkte metoden som vi ser nederst her, direkte oppsettsmetode. Og det går ut på at du egentlig kan resonere det fram direkte. Skal vi ta dem først, kanskje? For altså, i de tilfellene, dere må finne en måte å gjøre det her på selv. Vi kan ikke sitte med dere til eksamen. Men ofte er det sånn at hvis dere blir bedt om å gjennomføre og sette opp konsernregnskap, så er det ofte så få moment i oppgaven at det er mulig å foreta en direkte oppsett. Det har de vist her. Og poenget, hele grunnlaget for en direkte oppsett, det er jo resultatfordeling og merverdianalyse. Det er dem to summert og resonert fram da. Og så har jeg prøvd å ta en rekkefølge framgangsmåte. Skal vi ta den grundig nå, skal vi heller ta den her, det er kanskje lettere å gå igjennom det praktiske etterpå. Hadde dere hatt et regneark tilgjengelig til eksamen, og kanskje til og med hatt en modell, så kunne dere sitte med den metode, debit-kredit-metoden. Og det er det dere ville gjort i praksis. Når eksamensformen er som den er, så får dere finne ut av dette selv. Dere kan også bruke metode A, eller her nå sensforledningens metode, eller dere, ja, her er døftet også mye med Oddbjørn, eller du kan bruke det vi kaller for direkte oppsett. Og hvordan går du fram da? Hvordan starter du på direkte oppsettsmetode? Jo, det første du kan gjøre, det er så akkurat det vi har gjort her nå, nemlig du kan lese av konsernresultatet på 33,94, eller 33,24 var det, og så kan du vise disponering av det. Konsernresultat og disponering kan leses direkte fra RF. Derfor ser du at her så setter jeg da konsernresultatet til kan leses direkte. Og det samme gjelder disponeringen som vi startet med der. Og da har du egentlig gjort en god del allerede av resultatregnskapet. Du har vist at konsernregnskapet, resultatet er 33,24, og du har vist disponeringen. Og kommer du ikke lenger, så har du i hvert fall gjort noe. Det er punkt 1. Er tungt der? Men det er jo første gangen vi holder på med konsernregnskap da, eller foretaksintegrasjon, så vi er jo kommet langt på vei dit vi skal. Det er på en måte ditt, det går, altså det er konsernregnskap, det er ikke mer enn det vi har hatt det nå. Det kan være litt mer kompliserte sånne moment, det kan være litt flere moment, men da er det ofte det at dere ikke blir bedt om å sette opp resultat og balanse. Da skal dere kanskje bare vise resultatfordeling. Altså det oppsettet lenger opp. Det oppsettet her. Så slipper dere å vise selve sett opp. Men dere skal kanskje, hva blir konsernregnskapsresultatet? Men her er såpass formelt at vi blir bedt om å gjennomføre og sette opp resultatbalanse. Det her kommer, det er faktisk det her som som mange skårer best på, som på en måte løsner. Men det er litt mye første gangen da. Men det er ikke mye mer enn det her. Men en måte, det er altså å gjøre det på denne måten, altså sette opp direkte. Dessuten, neste punkt du gjør da, knyttet til resultatregnskapet, du starter med det, så tar du avskrivning av skattekostnad, beregnes med utgangspunkt i sumbalanse, som korrigeres for tall fra resultatfordelingen. Ok, kom fra resultatfordelingen da? Jo, der tok jo vi, ja, jeg tror I her kanskje har, ja, sant, vi sa jo at den, du sa jo at den skulle økes med 200, sant? Det sa du visst da.
vi skal i. Så her ser dere at det vi gjør da, det at vi korrigerer for 468 de to avskrivningene, og de har vi jo da, jeg skulle hatt det på en måte resultat for det med et annet skjema, jeg skal ha på å gå opp og ned hele tiden. Det har vi jo herfra. ...268 og 200 avskriv merverdi, 468. Så sa jeg også at du kan også beregne korrigering i forhold til skatt. Hva skattekorreksjonen her da? Skatten skal øke med, jeg skal se, skatten skal reduseres med 56 i forhold til det som som er i, satt opp i summalansen. Og hvis vi da går ned tilbake på direkte metode her, så ser vi at skatter, skattekostnad på 544 er redusert med 56 til 1488. Resten av postene i resultatregnskapet beregnes med utgangspunkt i sumbalansen, men korrigeres for effekt av eventuelle interne opplysninger. IO kaller det, interne opplysninger. Det er punkt 3. Har vi noen interne opplysninger her da? Ja, det eneste, det er finansinntekten på 240, den skal bort. Det vil si at finanskostnader til sammen på 3000, de skal egentlig være 240 høyere, for at de inkluderer utbytte, inntekt, altså, mot, altså inntektsføring av utbytte, så de skulle ikke vært 3000, men korrigerer for dem, så skulle de vært 3240. Eller så ser dere at det ikke gjort noen andre korreksjoner. Så egentlig så var det ganske fort gjort å fylle opp så her oppe. Det var den, og så var det den skatten på 56 som skulle reduseres med 56, og så var det finanskostnaden skulle opp med 240, eventuelt finansinntekter skulle ned med 240. Ja. Det er litt dumt at de har ført finansinntekter her, finansposter, men bare netto, for egentlig det som skjer her er jo på en måte at finansinntektene går ned med 240. For den interne transaksjonen her skal ikke være med i konsernregnskapet. Direkte oppsett. Er dere med på den? Utgangspunktet. Du ser at det vi gjør er jo å bruke merverdianalyse, og så bruker vi resultatfordelingen. Den merverdianalysen, takk for merverdianalysen, kommer vi til å bruke enda mer nå, når vi skal se på balansen og rekkefølgen der. Men jeg må si det at hvis dere nå per i dag kan komme fram til på en måte skjønner dette med merverdianalysen og resultatfordelingen, så er det det viktigste. Resten er mye teknikk, altså. Resten er mye teknikk. Og det er dette konsernregnskap faktisk dreies om. Det er dette at vi må eliminere ting som er gjort i mor og datters sitt selskapsregnskap, når vi ønsker å ha et regnskap som viser hva som skjer innenfor konsernets vegger. Illustrert på en grei måte gjennom utbytte her, hvor det som totalutbytte er 900, mens 240 blir jo igjen i selskapet, og det er kun 660 som går ut av selskapet, for eksempel. Da tar vi pause der, og så skal vi prøve å resonere oss etter balansen, direkte oppsatt av balansen etter pausen.